Jeg ser du vil bli full, men jeg kan ikke drikke øler for deg. Du må drikke deg selv, men jeg vil drikke med deg. Jeg ser du vil knuse glass, men jeg kan ikke knuse glassene for deg. Du må knuse de selv, men jeg vil knuse de med deg. Jeg vil knuse de med deg. Og dette så kommer jeg i avisen.